Dette Saint-Malo, en av Frankrikes koseligste byer. Og som dere sikkert kan forstå, det sjøfart som har tatt denne byen på kartet. Og den største sjøfaren av de alle, han kom selvsagt herfra. Robert Surcouf Frankrikes mest berømte korsar. Og hva en korsar, spør du? Jo, en korsar en privat kaptein som har fått et brev fra kongen med tillatelse til å angripe andre skip, så lenge disse skipene ikke var franske. Og Robert Surcouf, han var den største av alle. Surcouf ble født her i Saint-Malo i 1773. Og som 15-åring gjorde han som mange andre unggutter her fra Saint-Malo. Han mønstret på en båt med kurs for India. I 1792 kom han tilbake til et forandret Frankrike. Revolusjonen hadde satt sitt preg på landet. Blant annet var det blitt mye vanskeligere å få tak i et kaprebrev. For kongen, han satt jo i fengsel. Men i 1798 fikk han endelig beviset på at han kunne seile det åpne hav og kapre de skipene han ville, så lenge de ikke var franske. Surcouf hadde enorm suksess som korsar. Han angrep spesielt britiske skip og brukte de små franske båtenes manøvreringsevne til sin fordel mot de store, klossete britiske båtene. På 3 små år hadde han bygd seg opp en formidabel formue og pensjonert seg like godt hjemme i Saint-Malo. I 1803 tryglet Napoleon Surcouf om å bli kaptein i den franske hæren, men Surcouf han sa nei. Han likte mye bedre å være korsar og den friheten det ga. Og det tok ikke lang tid før han kastet pensjonisttilværelsen over bord og sette seil igjen. I 1807 ble broren Nicolas, som også var korsar, tatt til fange av briterne, og Robert seilte ut for å redde han. Båten, kalt Revenant, sette seil mot Karibien på det som skulle bli Robert Surcoufs siste og mest suksessfulle tokt. Han kapret over 20 skip, og mesteparten av dem ga opp med en gang de forstod det var Surcouf som var kaptein. I 1809 kom han tilbake til Frankrike med over 8 millioner franc i skattekista og ble tatt imot av selveste Napoleon. Robert Surcouf levde resten av livet her i Saint-Malo. Hans rikdom gjorde byen til en av de viktigste havnebyene i hele Frankrike, og til og med Napoleon kom på tiggerferd for å låne penger til en av de mange krigstoktene han la ut på. Surcouf døde i 1827.